Jeg har jo ikke et bevisst forhold til diagnostisk vurdering, for det er et nytt begrep for meg, men et begrep om å finne utgangspunktet til studenten, det har jeg hatt et veldig bevisst forhold til siden jeg begynte på pedagogisk mappe. Og så skulle jeg ha et utviklingsprosjekt i kjemi, som var veldig utfordrende for de som hadde undervist der før. Og så da gikk jeg i gangen og spurte de som har undervist, hvordan gjorde dere det? Da kom det et hjertesukk fra den ene som hadde undervist, og det var at disse studentene som kommer her, de kan ikke noe mer enn min datter som går i 5. klasse. Så da skjønte jeg at jeg var nødt til å begynne på hva kan disse? Og da gikk jeg inn på hva slags grunnlag har de for å bli tatt opp på fagene, på tannpleie, og hva har de gjort på videregående, så jeg leste læringsmål, vi gikk inn den veien. Og da så jeg at det nivået vi starter vår undervisning på i kjemi, det er den 2KJ-boken som de har, det er helt feilt nivå å starte på. Så da gikk jeg inn og sjekket, googlet, hvordan undervise kjemi didaktisk. Og fant en artikkel, eller en masteroppgave fra NTNU, der det stod at vi underviser feil, vi burde starte med partikkelmodell. Så visste jeg ikke hva partikkelmodellen var, så da leste jeg hva det var. Og så tenkte jeg, ok, jeg starter derifra. Jeg vet ikke veien videre, men partikkelmodellen skal være starten på undervisningen, og så ser jeg hvordan det går utover semester, for jeg hadde ingen erfaring. Og da så jeg at dette var veien å gå. Du må starte med det de forstod i 5. klasse, så knytter du det opp. Og etter det så har undervisningen gått veldig mye bedre og forståelsen hos studentene. Karakterene deres har gått opp. Ja. Så hvis jeg ikke hadde funnet ut hva som var utgangspunktet deres, så hadde jeg ikke knekt den koden. Fordi disse har ikke hatt kjemi på videregående, de har hatt førsteårs videregående, og det var kanskje biologi. Så det er mange år siden de har hatt noe som heter kjemi. Og kjemi er et veldig vanskelig fag å forstå, fordi at du kan ikke se det for deg. Det er ikke konkret. Så du må hjelpe dem å konkretisere. Og det gjør partikkelmodellen. Så vi kan ha en labøvelse der de står og holder i hverandre, og da er de et vannmolekyl. Så de forstår liksom hva et molekyl er, med at de er molekyler selv. Det brukte jeg jo bare en dobbelttime på, startpunktet, som var partikkelmodellen. Og så gikk vi inn i læreboken etterpå. Så det tok ikke lange tiden. Min investering var jo å forstå hva de manglet, men det hadde jo han hjulpet meg med, han som hadde vært litt oppgitt og sagt at de forstår ikke. Så måtte jeg finne ut hva de forstår. Og etter det har jeg brukt samme metode hvis jeg vet at når jeg skal for eksempel undervise energi i kjemi, kjemiske bindinger, så er det ok, hvordan undervise det, og det er alltid en eller annen masteroppgave på det. Og masteroppgave er forståelig for oss som ikke er pedagoger. Så da kan jeg jo gå inn og se på hva er læringsmål, altså fra, ikke akkurat stortingsmelding, men Kunnskapsdepartementet, hva er læringsmålene? Og så snakker jeg selvfølgelig med studenter, men de har jo ikke du snakket med før du underviser de. Så det jeg snakker med de så tar jeg det og evaluerer det og legger det til undervisningen neste år. Så når du aldri har møtt dem før, så er det kun andre lærere du kan snakke med, eller folk som har undervist dem før, eller se på opptakskrav. Hvis jeg skal ha en time eller en dobbelttime på et fag, der jeg bare er innom, så går jeg inn og sjekker Canvas. Hva har blitt undervist før? Og så ber jeg alltid om, hvis det blir kastet inn i noe jeg ikke har hatt før, så sier jeg, da vil jeg se tidligere forelesningsnotater fra de som har hatt det før. Så har jeg en idé om hvor står de, og hva forventer vi av de. Vi lagde en enkel sånn spørreskjema som var basert på læringsutbyttebeskrivelsen.
Så vi rett og slett spør hva studentene kan knyttet til de viktigste læringsmålene for emnet. Og så spurte vi, prøvde å finne ut av det, da, hva kan de, og hva synes de viktig for dem å lære i det her. Hva det de mangler som de spesielt ute etter å lære i det her emnet. Det litt sånn metodeemne, det et av de tidlige emnene i masterprogrammet. Så det en del av forberedelsen til å lage en masteroppgave. Og så intervjuer vi, så samler vi inn det skjemaet, så vet vi at det vanskelig å tolke hva sånne svar betyr da, så vi bare intervjuer dem en etter en. Det var ikke så mange, vi hadde vel 18-20 studenter. Og så prøvde vi å finne ut, så prøvde vi å få dem til å lage en læringsplan for emnet. Så i undervisningen bruker jeg gjerne poll-verktøy for å samle inn svarene fra alle studenter som deltar i undervisningen. Det gir meg en pekepinn på hvordan studentene ligger an, hvor godt de har forberedt, men det gir også studentene innsikt i hva de kan, og hva de ikke nok kan. I undervisning på nett så fungerer dette veldig bra. Det veldig lett å integrere dette på en god måte. Men diagnostisk testing ikke minst viktig utenom undervisning. Så jeg bruker Canvas. Jeg har tester på Canvas for de ulike temaer i et kurs, hvor studentene selv kan teste hvor godt de ligger an. Og jeg anbefaler studentene å gå gjennom disse testene, la oss si, før vi går videre til et nytt tema, kanskje i forberedelse til arbeidskrav og eksamen. Men det opp til studentene hvor mye de bruker det. Noen bruker det veldig mye. Noen har kanskje ikke så veldig mye behov. Andre trenger en anbefaling, og det ofte jeg anbefaler spesifikke studenter, du trenger å øve mer på dette temaet. Og når de da tar en diagnostisk test, så vil de finne ut hva de mestrer, hva de ikke mestrer, og det gir dem informasjon om hvordan de bør organisere sin egen læringsprosess. Det langt ikke alt som lar seg teste med flervalgsspørsmål. Det finnes alternativer til flervalgsspørsmål også. Jeg veldig glad i ulike spørsmålstyper som kan rettes automatisk, slik at studentene kan øve når som helst, hvor som helst, og så ofte som de vil. Og da det viktig at vi har automatisert retting. Det finnes mange muligheter for det, men det langt ikke alt som kanskje lar seg teste. I realfaget det en veldig stor del, i andre fagene kan det være veldig lite. Det også læringsmål hvor vi ikke direkte kan teste med flervalgsspørsmål, men hvor vi likevel kan komme på flervalgsspørsmål som hjelper i forståelse, kanskje hjelper på veien. Og da kan man også bruke flervalgstester eller andre ting i undervisning for å starte en diskusjon. Det en veldig bra måte for å få interaksjon med studentene, rett og slett fordi det alle studenter som kan svare, og du kan vise svarene i undervisningssituasjonen og ta det opp. Det kan hende at du tar det opp med en diskusjon. Det kan hende at du gir tilbakemelding til studentene. Det kan også hende at du rett og slett bruker det for å starte en diskusjon. Og fordelene ofte at du får tilbakemelding, eller du får svarene fra alle studenter, og at det veldig lett å gjøre dette anonymt. Så jeg har lenge brukt forkunnskapstester som del av undervisning, gjerne i begynnelsen av undervisning, eller rett før undervisning. Det viktig for meg som lærer, og det var kanskje det første da jeg tenkte på det, det viktig for meg som lærer å vite hvordan studentene ligger an, og hva vi burde fokusere på i undervisning. Spesielt hvis det mangel på forkunnskap, så synes jeg det veldig viktig å avdekke før vi starter undervisning. For det lite vits å gi videre hvis ikke det grunnleggende på plass. Men for studentene kan det være godt å ha tilgang til diagnostiske tester hele tiden, også utenom undervisning. Kanskje har de lyst til å teste seg hvor mye sitter etter undervisning. Kanskje kan de bruke det som et verktøy for å bestemme hvordan de skal forberede seg til eksamen. Og kanskje disse diagnostiske testene ekstra viktige for studentene som ikke kommer på undervisning, fordi de får jo lite tilbakemelding ellers.
Så jeg synes det var mer og mer viktig, ikke bare for meg som lærer, men også for studentene, at de får en pekepinn hvordan de ligger an, og at de får muligheter til å teste seg selv, når de ønsker, og så ofte de ønsker. Litt av gevinsten altså du må tenke på det, ikke nødvendigvis på det at du skal samle resultater for at du som lærer eller emneansvarlig skal kunne bruke det, men det like mye for et instrument som studentene kan anvende resultatene av i sitt eget arbeid. Men det minst like mye merarbeid med studenter som stryker, og så må du lage en konteeksamen. Så det jo, og som lærer, så hva motiverer deg? Det jo at du ser at de forstår. Hvis du snakker til et tomt rom, så det jo ingen vits. Da mister du selv piffen. Så den tiden jeg bruker på å sette meg inn i, den har jeg liksom inn i den tiden jeg vil ha forberedt meg på. Jeg tror rett og slett man må bare jobbe, sånn som du startet med å si, så det litt sånn ikke utnyttet så mye, de her diagnostiske testene. Så jeg tror det verdt å jobbe mer for å finne god form og måte å gjøre det på.